kommer fram i løpet av programmet, men dette at dere var så lite glad i gymnastikk, det forstår ikke jeg. Altså, dere lagde jo i den klassen en egen folkefront mot gymnastikk. Vi har bildet av den folkefronten. Ja. Det er ikke et bredt folk du representerer her. Nei, men det feil han, bilde. Han foran her, ikke han rett og slett en kjent ishockeyspiller i dagen? Ja, men han var ikke med i folkefronten mot Gym heller. Nei, hvis det feil bilde, er det i hvert fall veldig dårlig gjort av deg å si det. Ja. Men kan vi ikke bruke det som folkefronten? Jo, det er greit, ja. men det er urettferdig mot Kjetil. Ja, da vi kan godt si det er folkefronten mot gym, da. Vi har, det er katta AUF, det der. Dette kutter vi. Er det katta AUF? Det er det beste innslaget, så det sender vi. Dette er katta AUF, ja. Ja. Jeg var med i to foreninger. Ja. Katta AUF og folkefronten mot gym. Ja. Ja, altså, vi må bare si, regissøren må bare si fra hvis vi må ta dette om igjen. Enten må vi bytte ut statsministeren, eller så må vi bytte ut bildet. Bare to muligheter der. Vi tilbake nå, og jeg tar det derfra. Ok, så da må dere prøve å late som dette ikke er sagt, da. Ja. Det er det vant med, for det gjentar dere. Ok, kom igjen! Kjør det! Dere har jo masse til felles, det vil vise seg i løpet av programmet her. Men at dere var så mot gymnastikk, det synes jeg liksom er litt sånn pussy, altså. Og dere lavde jo til og med en folkefront. Ja. Se bildet her nå, og se om vi får et riktig bilde her. Det er jo ikke akkurat det som er folkefront i hvert fall. Det er folk, i hvert fall. Det er folk, det er det. Men hvorfor det? Nei, jeg vet ikke. Vi synes at det var dumt at gymteamene opptok gymsalen, for de skulle brukes til møter. Til folkemøter, ja. Så du ville heller ha allmøter og fullt politisk virksomhet da? Ja. Men du er jo ship shape. Du er jo... Jo, men det skyldes ikke gymnastikk på kappa. Det skyldes ikke gymnastikk-teamene på kappa, da. Og dere, Kristian, dere hadde noe som var altså en forening, altså var blondineforeningen nærmest mot ballspill. Det er også en forening. Jeg tror, vi var såpass mye feminister på den tiden at vi kalte oss ikke Blondineforeningen. Nei, dere kalte dere Foreningen mot ballspill. Ja. Aksjonen mot ballspill, liksom. Ja, vi kan selvsagt legge masse prinsipielt i det der, men jeg tror vel kanskje at jeg aldri har vært noe særlig god på ballspill. Nei, det var en grunn. Det er mulig, men for at det er Turi, det er jo helt tilfelle. For det har vi sjekket at dere var ikke så mye mot ballspill at ikke dere for eksempel gikk og så på Odd. På stadion der? Nei, det er korrekt. De var ikke så prinsipielt. Nei. Men det var mer fordi det var bra mannebein. Bra mannebein. Det var ikke ballen vi så på da, for å si det sånn. Det var ikke ballen dere så på da. Dere fulgte spillerne. Ja, sånn er det. Og dere kom begge to tidlig da inn i politisk aktiv virksomhet. Og vi har jo nydelige bilder av det her også. Jeg vil ikke vise det enda, for at et av dine forbilder må jo ha vært Einar Gerhardsen. Nei, det tror jeg er å ta litt hardt i. Jeg har alltid beundret han, men jeg synes det... Du sa jo det her forrige gang vi skal ta. Vi tar det noen gang på nytt. Vi har ordnet med nye bilder. Jeg sa jo under. Vi har aldri hatt noen problemer med underholdere. Sportsfolk, men de skifter mening, bare er ny dag. Du må ha vann, da. Ja. Da har vi vært i Katar, så vi må ha litt vann. Jeg skal moderere spørsmålet. Ja, men jeg kan jo si... Nei, jeg kan moderere spørsmålet, ja. Jeg beundrer han, kanskje. Beundrer han? Bøkker få det en av dine, fordi vi nå har litt rømmel. Men hvis jeg skal overrakt deg et bilde av deg og Einar, så kan ikke han komme dårlig ut av dette her i forkant. Det må bare være enig. Dessuten vil det være et stort politisk nytt dagslivet her, hvis jeg tar fullstendig avstand fra Einar Gerhardsens politikk og sånt. Det kommer ut med en gang. Det er lett å fortsette her nå. Du står bare i vinkel, du. Slapp av nå. Ok. Du kom også veldig tidlig inn i politikken. Det er riktig. Ja, 14 år gammel hørte vi her at du meldte deg inn i AUF og slike ting. Hvem var dine store forbilder fra arbeiderbevegelsens tid?
eller? Jeg hadde mange forbilder, men jeg beundret alltid Einar Gerhardsen. Du gjorde det, ja. Ja. Du kan ikke le av det, da! Dette kjempefint. Ja, det kjempefint. Ja. Og det har vi ordnet med rammen og hele, og det må jeg... Ja, men altså, det er lov å ha det moro ut under rollingsprogram også. Jeg må ikke være så sur. De må ikke være så sur oppe i regimen at vi ikke hadde moro her i studio, for da går vi bare, og da er det ikke noe bare. Ok, vi prøver igjen. Ja, vi har altså vært i Qatar, og skal over til Einar Gerhardsen. Det er en veldig vanskelig overgang, egentlig. Men vi må klare det. Nå må samarbeide litt. Ja, ja. Jeg prøvde nå, jeg. Qatar, ja, Qatar. Greit. Men du kom jo også veldig tidlig inn i politikken. Var med å stifte AUF på Katta, ja. Og så videre. Hvem var forbilden dine? For du er jo i generasjonen definitivt etter Håkon Lie. Jeg er alltid litt redd med å utnevne forbilder, men jeg har alltid hatt veldig stor respekt for Einar Gerhardsen. Han var landsfader. Det var han. Ja. Vi snakket med deg i researchen her, nemlig, så kom det fram. Og da... Så at det er ett bilde, og du trodde kanskje det bare var ett bilde, ja. Hvor du var sammen med Einar Gerhardsen. Da har vi lyst til å gi deg sånn bare, slik at det er Einar da til venstre blir det vel? Dette ser jeg. Slik at du har, ja. Har det i hvert fall med deg. Tusen ja. Hjertelig takk. Den er veldig glad for. Ja. Bare legg den der, så går det bra. Vi skal se litt på dere. Dere kom tidlig inn i diskusjon med hverandre, og vi har vært i arkivene og lett etter det første møtet. Mellom dere to, på fjernsyn. Vi tror det er 3,80. Her er Jens først, med liten potterfrisyr. Men jeg tror at ungdom nå skjønner at hvis man er på den ene siden, mangler fritidsklubber mange steder, mangler skoleplasser mange steder fremdeles, mangler skikkelig kollektivtransport, vi mangler idrettshaller, og på den andre siden så er det 70 000 totalt som står arbeidsløse i Norge. Ledigheten steg, ungdomsledigheten steg i den perioden man da skulle inn til dette løftet. Jeg har også lov til å kommentere det Sveinung Lunde sa, for han påstod at arbeidsløsheten hadde steget mens Arbeiderpartiet satt med makten, altså ungdomsarbeidsløsheten. Det er ikke riktig. Ja, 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 ja. Og det er helt klart for oss at den første oppgaven dere står overfor, det er at dere skal opp i samfunnet. Bare snakke litt med Arne her. Nå må snu deg en andre veien, slik å se deg. Men der er klassen. Du kan hilse til klassen først. Dere husker Arne Ullmann. Hei. Og det er, hvis du snur deg rundt, så vi får bildet av deg ordentlig. Arne, Arne Ullmann. Vi må ta deg. Ja, vi får ta deg. Jeg tar hjelmen her. Jeg skal hjelpe deg, flotte. Det er det siste bildet de har av deg, vet du. Sett deg ned et litt øyeblikk her, flotte. Takk skal du ha. Det var jo denne... Det var jo denne fotballkampen, ikke sant? Nei, det var volleyball. Volleyball, ja? Ja. Det er jo ikke noe typisk volleyballutstyr, egentlig. Nei, men vi måtte finne på noe moro. Ja. Og det var siste gang jeg så klassen til Kristin, og når jeg hørte jeg skulle komme hit, så måtte jeg komme i samme antrekk. Ja, det er helt korrekt. Nei, vi lagde noe skøy sammen med russen. Sammen med russen, ja. Ja, da satt hele skolen nedover i skolegården, og så kom vi ut da, og skulle spille. Arne Ullmann, du har et motto om at det skal skje noe morsomt i timen også. Det er, altså jeg kan ikke skrive bok om dette. Nei, du kan si det her, vet du. Ja, jeg gjør det. Ja. Og la det bli historisk. Ja. Altså, ja, det er bra. Det er mitt pedagogiske... Utgangspunkt? Nei. Testamentet. Testamentet, ok. Ja. Du har kommet så langt. Ja, ja, ja. Ja. Gammel pensjonist. Saken er den, ikke en time uten minst et latterutbrudd. Hørte du det, alle sammen? Det er bra! Og det vil jeg gjerne bringe videre til dere. Ja.
Og det har... til de som driver med politikk, ja. Storting og regjeri og alt. Ikke ett innlegg uten et latterutbrudd. Tenk på Røysland. Røysland, ja. Torbjørn Berntsen. Ja. Han der med drittsekken. Fra, ja, altså, sånne ting. Og ja, det er alt for få av dem på Stortinget da. Vi har to her da, kanskje. Ja, ja. Vel. Men du, nå skal du høre. Du er altså... Du er invitert til festen til klassen til Kristian. Men jeg synes, ja, du får gi henne en klem før du går, for at du må ut og skifte. Ja. For dette er ikke noe festavtrekk, dette er for nakkspillet, det er mer. Har du, Ullmann? Det er ballen min, da. Ja, den er godt, så det går bra. Vi skal tilbake til det, man.